Nå har jeg funnet ut hvorfor du har så vondt i ryggen, Jensen. Du har hodet oppi ræva. Ja. Nei, vi trenger ingen andre leger, Jensen. Årsaken, den er helt opplagt. Nei. Jensen, hør på meg nå. Hvorfor har du hodet oppi ræva? En forskningsartikkel. Hvor leste du den? Dere må slutte å tro på alt som står på Facebook.